Norges handelsbalanse med utlandet viser et dundrende underskudd uten salg av olje og gass. Det øker for hvert år. Sånn kan vi ikke leve av. Sånn kan ikke Norge styres. Norge må produsere flere ferdigvarer. Det kommende Stortinget må endre kursen. Stortinget må bli viktigere. Det må velges inn folk med fast vilje, folk som har en plan. Dagens debatt preges av for lite systemkritikk og besluttsom handling fra folkevalgte. Senterpartiet må ta klimautfordringen på dønn alvor. Senterpartiet bør ha de beste forutsetningene. Vekst er ikke å forbruke mer, men å forvalte bedre. Det grønne forvalteransvaret er vårt merke. Næringsnøytralitet, som Senterpartiets statsråde praktiserte under Stoltenbergs høyre sosialdemokratiske ledelse, må skrotes, Trygve, for alltid. Som en del av planen må det etableres et grønt statlig investeringsselskap med en økonomisk ramme på 100 milliarder. Det er uforståelig at sentralstyret går imot dette forslaget. Stem derfor inn forslag 149 fra Buskerud. Grønt skifte betyr satsing på fornybare naturressurser. Det betyr bedre lønnsomhet i produksjon og foredling av torsk, tømmer og timotei, Trygve. Det betyr foredling av fornybar energi i Norge, ikke eksport av vannkraft, som Høyre og Arbeiderpartiets ledelse står for. Trygghet for arbeidsinntekt, det er godt betalte faste arbeidsplasser over hele landet. Full sysselsetting og kamp mot arbeidsledighet. Og da må vi innføre kontrollert arbeidsinnvandring fra land utenfor Norden. Etterspørselen etter arbeidsfolk må være litt større enn tilbudet. Bare da vil folk med svak tilknytning til arbeidslivet få jobb. Bare da vil utgiftene på Arbeids- og sosialdepartementets budsjett kunne reduseres. Dette er grunnleggende for å redusere inntektsforskjellene mellom folk. Senterpartiet må med kraft kjøre fram at det er det norske storting som skal styre arbeidsmarkedet. Det er kjernen i den norske modellen. Dette må kombineres med sterkere fagforeninger, trepartssamarbeid og en tryggere arbeidsmiljølov. Partier som er uenige i dette må gis offensiv konkurranse fra Senterpartiet.